Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Så, i dag så skal jeg gjøre en ting som... Dere vet jo at jeg suger på å gjøre trender når det gjelder. Jeg skal i hvert fall gjøre en video som har vært veldig populær nå kjempelenge, som jeg bare aldri har fått ræva i gir til å gjøre. Og det er ikke fordi at jeg er lat. Jo, det er jo akkurat fordi jeg er lat, men det er ikke fordi at jeg ikke liker YouTube. Det er ikke fordi at ditten og datten, det er bare fordi jeg er en lat liten sjel. Og jeg har til og med pyntet bak her med lys og greier. Det synes jo ikke. Kjipt, ass. Så, i dag så skal jeg lese opp deres hemmeligheter. Selvfølgelig privat, jeg har ikke tenkt å liksom si sånn. Nei, det her er Anne-Marie på 7 år som jeg sendte inn. Jeg tok katta mi i kjøleskapet. Jeg spurte dere for sikkert en måned siden. Åh, jeg er så flink. Jeg er så flink til å gjøre det når det gjelder også. Så jeg spurte dere for sikkert sånn, jeg vet ikke, det må jo ha vært en måned siden, fordi at jeg suger på å gjøre det. Men jeg var smart denne gangen og lagret historien. Så nå har jeg gjort det, og nå har jeg deres hemmeligheter her. Nei! Åh, fy. Jeg trodde jeg hadde mistet alle hemmelighetene nå, men selvfølgelig så er jeg et geni. Så jeg visste hva jeg skulle gjøre i denne situasjonen. Jeg har tenkt å bare, altså det her kommer til å ta jævlig lang tid, for det er sykt mange hemmeligheter. Og de her kommer til å være anonyme. Og jeg vet det, vi har ikke tenkt å skjule hvem noen av dere er. Nei, jeg har tenkt å skjule. Jeg er veldig klar over at noen av de her kommer til å være fake, altså at noen bare finner det på for å bli med i videoen, men jeg tenker sånn, content. Og det er så vanskelig å lese sånn her på noen dialekter, jeg skjønner ikke når folk driver og skriver sånn slang. Jeg hørte mamma og pappa ha sex når jeg ba mamma om morgenen etter om å være litt mer stille på kvelden. Jeg hører hele tiden at folk jeg kjenner har sånne skrekkhistorier med foreldre som kanskje er litt høylytte da når de sover. Jeg har aldri vært vitne til noe sånt, jeg tror ikke mora og faren min. Nei, jeg vil ikke tenke på det engang. Uff, stakkars, jeg er battle scars, jeg håper det går bra med det, altså, det er, sånt der svir seg fast i hjernen, liksom. Jeg har sett faren min fått fjell helt naken. Jeg vil ikke kommentere på det der engang, det hele... Nei. Hvis det her er sant, å herregud. Kjæresten min er tvilling. Lå med feil tvilling i fylla. Det er ikke lov. Ja, men da lurer jeg på. Hvis kjæresten din er tvilling, hvorfor sa ikke de andre tvillingene fra at hei, jeg er ikke kjæresten din. Du har sex med meg, men jeg er ikke kjæresten din. Eller hadde hun lyst til det, eller var det liksom planlagt, eller vet du hva? Det der er det verste jeg har hørt. Faktisk det verste jeg har hørt i hele år. En gang så tisset jeg i en venninnes flaske, fordi jeg hatet hun, så drakk hun det. Det verste her nå var at du sa hun var venninna di, og så hatet du hun. Så drakk hun det. Ja, vi har jo alle sett at Markus, a.k.a. Murdox, kan drikke piss, så da kan vel alle andre også gjøre det. Prøv tiss. Det er veldig mye sånne her drama-greier her blant jenter, sånn. Jeg hater venninna mi fordi han er sammen med eksen min, og jeg liker en gutt, men venninna mi liker han, og venninna mi kysser han, jeg liker. Det er sånn, det er jo ikke en hemmelighet. Det er jo bare faktum av at dere er unge og sånt kommer til å skje. Ikke for å være p*** her nå, men... Det er så mye syke greier her som jeg ikke kan lese fordi det er for sykt. Har hatt sex med både moren og søstra til bestekompisen min i la en uke. Vet du hva, det der tror jeg faktisk ikke på. Jeg tror ikke på det i det hele tatt. Ikke ett sekund tror jeg på det. Tøffen, tøffe gutten. Du har hatt sex med både mammaen og søstra til bestekompisen din. Weird flex. Ok, great. Det er sånn at du ser på pornofilm. Jeg fikk ikke lov til å komme til bestevennen min en uke senere fant jeg ut at hun bodde i skogen fattig. Det er ikke noe galt med det, bortsett fra at det er veldig trist for hennes sted, at hun bodde i skogen. Jeg vet jo ikke om det er skrekkhus, sa jeg til historien, hvor man bor ute i en liten sånn trehytte med en sovepose og boksmat som venner og sånt. Men det var trist. Jeg ble litt følsom, bare litt. En gang da jeg gikk i første klasse, tisset jeg på meg på en skidag vi hadde på skolen. Da hadde jeg gjort så mange ganger, jeg tisset på meg så mange ganger i den der termodressen jeg hadde når jeg gikk på barneskolen. Faktisk tisset på meg når jeg gikk på ungdomsskolen også, fordi når jeg ler så mye... Nå har jeg ikke gjort det på en stund da. Nei, men når jeg lo så mye før, så lo jeg så mye at jeg tisset på meg. Ja, det er ikke akkurat noe jeg er stolt av å fortelle nå, men jeg hoppet på trampolina, så plutselig så var det bare tiss i buksa mi. Ok, jeg har drept katten til naboen, og lillesøsteren min fikk skylden. Sorry, jeg blir bare litt sånn offensiv når det er snakk om katter. Jeg blir veldig sånn, fight for the rights for the cats. Fight for the cat rights. Katterettigheter, det er viktig. En veldig viktig del for meg, akkurat det her med katter. Og da når jeg ser at folk liksom er slemme katter, så blir jeg sint på banen. Det er noe som måtte slakke under hodet. Ja, men bra for deg at lillesøstre, de fikk skylda da. Dette her er også noe jeg ikke tror på. Jeg er sammen med læreren min. Ingen må få vite det da. Da får han sparken.
Jeg lurer, altså jeg vet jo hvor gammel denne læreren er, men jeg lurer på hvor gammel denne læreren er, og hvor gammel denne personen er. Det er i hvert fall... I helst ikke for en kommentar jeg fikk nå! Nei, men altså, jeg har aldri kjent noen som har vært sammen med lærer. Men jeg skjønner, guttelærer er... Det er mange av dem som er kjekke, altså. Men, ok. Jeg var sammen med en kriminell som var 10 år eldre enn meg i et halvt år uten at noen visste om det. Hvorfor i skjorte vil du utsette deg for noe sånt som å være sammen med en kriminell? Som var 10 år eldre enn deg? Hvor gammel er du? Det som er det verste jeg ser er folk som blir utnyttet av gutter. Jeg føler med dere. Og her er det en skikkelig drøyen som jeg ikke kan ta med, for at jeg tror jeg hadde blitt sendt inn for å ta opp sånne barneting som ikke er lov. Når jeg var mindre, spiste jeg kattebæsj. Hvorfor skjorte vil du spise kattebæsj? Er det sånn, i dag er det lørdag, må kose meg under meg noe godt, går ikke kattedassen og finner noe deilige klumper? Jeg føler liksom at jeg har spist kattemat, og det er helt forferdelig, men kattedritt. Jeg har med alle forskjellige smak. Jeg har laget en profil på Sugar Daters, bare for å få penger av rike menn. Jente, 16. Det der har jeg aldri skjønt meg på, hvordan folk har hjerte til å gjøre. Jeg vet at disse Sugar Daddiesene ikke bryr seg egentlig, eller kanskje ikke bryr seg om disse jentene de dater. Men, hvordan vil jentene være så råttende at de bruker en person for penger? For meg, så blir jeg irritert av å høre om Sugar Daddies. For det første så er de jentene sinnssykt bortskjemte og... tendens til å være litt sassy. Og bruke, det eneste du gjør er å bruke gamle menn for å få penger. Hvorfor vil du heller ikke leve et lykkelig liv med en du faktisk elsker og ikke tenker så mye på penger? Kanskje jeg skal få meg skikkelig igjen? Crusher på deg. Prøvde å ha sex da jeg var 10 år. Ville prøve, nei, ville bruke brødpose som kondom. Godt det ikke skjedde. Det er det sykeste jeg har hørt. Brødpose, hvorfor er ikke den laget av papir? Er ikke det litt sånn? Åja, kanskje du mener brødpose som plastpose? Det er mange som bruker plastpose på brød. Ikke ha sex når man er 10 år. Ikke gjør det. Nå ble jeg veldig redd her. Naboen min fant ut at han hadde penfetisj da jeg slo ut tannet hans med et UL i 5. klasse. Det er noe av det beste jeg har hørt faktisk, det der. Hei, hvordan fant du at du hadde penfetisj da? Naboen min slo tannet meg i 5. klasse, og så etter det så bare fant jeg at det er sånn. Jeg liker å leve. Jeg liker en som er 24 år. Jeg er bare 13, tror kanskje han liker meg. Vet du hva, jenter? Hold dere unna sånne gamle folk når dere er så unge. Vær så snill, jeg blir redd for dere der. Altså, jeg vet at alder bare er tall, men det kan man begynne å si når man er over 16. Ikke når man er 13 år gammel, og gud, det er faktisk, det er, for det første er du ulovlig. For det andre, så kan det bli tatt sånn barneporno, pedofili. Så hvis du der hjemme er en ekkel gris som sitter og ser på meg, og tenker, skal ut på gata og se om jeg finner noen 13-åringer. Du er en ekkel gris. Ha det. Jeg er egentlig en gutt, men alle tror jeg er jente. Ja, men det er jo, hvis du er transseksuell, så er jo det flott. Og du har funnet ut en hemmelighet hvis ingen vet det. Ja, det er en syk hemmelighet. Det er så masse sånn. Hadde du sex med kjæresten til bestevenninna mi, hun vet ikke noe om det. Hadde du sex med eksen til bestevenninna mi, hun vet ikke noe om det. Shame on you guys. Hvor er girl code? Hvor er girl code? Man har ikke samleie, seksuelle ting med kjæresten til bestevennina di, da er dere ikke bestevenner. Da er du en dårlig venn. Jeg hadde ikke likt det om jeg hadde hatt en kjæreste nå, så hadde venninna mi drivet hatt sex med han bak ryggen min. Vær litt greie med hverandre, vis litt respekt mot hverandre. Vi jenter må bli flinkere til å behandle hverandre med respekt og ha litt sånn... Jenter skal støtte hverandre i hvert fall. Vi skal ikke drive og dra hverandre ned og... Nei, fysj. Den som skriver vi er over den trenden nå. Nei, vi er ikke det, jeg sier det. Jeg løy til eksen min om at jeg var homo slik at vi slo opp. Da var det ikke mulig å ha en samtale da. Hva gjør han hvis du får den kjæreste da som ikke er samme kjønn som meg? Da har du dritt litt på taget. Men nå tenker jeg at det er det de hemmelighetene jeg tenkte å ta i dag. Jeg har filmet en halvtime nå, så det burde være nok. Hvis dere likte denne videoen, så gjerne gi den en thumbs up. Som sagt, bare gi meg masse forslag på hva dere vil se videre. Fordi jeg har masse tid til å filme, og jeg tenkte å gjøre det her kjempebra. Men jeg har bare det jeg sliter med er ideer. Så hva jeg kan gjøre her? Bare til valg, tusen takk for at du så på denne videoen. Og så snakkes vi inn i neste video. Love you!